Ja. Den er god. Sier at jeg sier noe. Har dere fulgt meg på reisen til Bryne, som er nå? Bryne i kveld. Jeg kom tidlig med toget, som dere så, og så har jeg chillet med en gammel kollega på Mellombels, som er et trivelig utested her i Bryne. Og nå er vi backstage, og klokka er 8:01. Show skal starte 8, men det er vist en lang bark her. Så vi sniger oss inn og bare ser om denne folk. Det var det. Nesten utsolgt. Det er close up nå. Jeg har gjemt meg backstage igjen, for det Dag har nettopp hatt bitten sin, som handler om meg, på scenen. Og da må jeg gjemme meg vekk litt. Han sier jo at det handler om en god venn av han, som heter Gunnar Kjomli, som kanskje eller ikke er her og tar bilder i kveld. Og da har jeg allerede vært ute og tatt litt bilder i salen, så folk har sikkert sett meg. Men det føles litt kleint å liksom gå rett ut igjen med kamera etter han har hatt den bitten som liksom... Etter han har hatt dem, så må jeg alltid gå og sette meg litt backstage og... vente et kvarters tid eller sånn før jeg tør å bevege meg ut igjen, for det føles litt sånn litt for intimt. Intimt er kanskje ikke rett ordet, men eller i den settingen så er det jo nesten det. De fleste bildene jeg har tatt for fotonerdene der ute er jo våre med 35 mm, og så er jeg en 50 mm et eller annet sted, og stort sett så har jeg tatt bilder med de to. Det er jo ganske hvitt, i hvert fall 35 mm, så det blir jo bilder, det blir ikke sånn veldig close-up bilder. Det er litt bevisst, for jeg hadde lyst til å begrense meg til å bruke fastlinse og prøve å få de beste bildene utenfor det. Men så fikk jeg litt konstruktiv kritikk fra en fotografvenninne som hadde sett videoen min som jeg la ut på Patreon. Hun mente at jeg savnet noen flere bilder som var sånn skikkelig close-up.
Og siden jeg ikke skulle ta fly denne gangen, siden jeg på Bryne nå, jeg bare tatt toget, så det litt lettere å pakke med seg kamerautstyr, så jeg har tatt med meg en 70-200. Den kan jeg komme litt nærmere med. Det nyttig med litt innspill fra folk som kan noe om foto, og gi meg inspirasjon til å teste ut litt nye ting. Så jeg får se, det blir litt, litt andre bilder kanskje for denne, dette showet her på Bryne og i morgen på, i Stavanger. Og neste uke så er det jo Arendal og Larvik, og da kjører jeg bil. Da kjører jeg bare frem og tilbake uten overnatting. Så får jeg se, og da, er det jo, da kan jeg egentlig hive med meg så mye utstyr jeg bare vil i bilen, så da tar jeg kanskje med 100-400. Men anyway, jeg får i hvert fall prøve ut litt forskjellige ting. Jeg har brutt reglene mine om at jeg bare skulle bruke 35 og 50 mm, men det tror jeg var fornuftig, for jeg så litt på de bildene jeg tok med denne her i sted, bare sånn kjapt i kamera. Jeg tror jeg fikk noen fine close-ups der, noen fine uttrykk. Når han kom så mye videre i showet at jeg tør kanskje å bevege meg ut igjen blant folk. Jeg gikk inn og det var et par ledige seder helt fremst i salen. Så jeg tog meg friheten til å snige meg inn og sette meg på første rad sånn at jeg kunne ta noen bilder med den linsen og komme temmelig close. Og da var det en dame bak meg som ropte Gunnar! Så snudde jeg meg og så på og aner ikke hvem det var. Og det er så awkward for at han burde vite hvem hun er eller bare kjenne meg for dialogisk eller er du Patreon hvis du ser denne videoen? Hyggelig, uansett. Beklager at jeg ikke kjente deg igjen. Hvis jeg burde ha kjent deg igjen. Men kanskje vi treffes etterpå. Gudene vet hva som skjer. Sikkert ikke, for vi skal kjøre rett tilbake igjen til Stavanger. Siden det er show der i morgen, så blir det to netter på hotell i Stavanger. Det blir ikke noe udeliv på Bryne. Men ja, jeg får stikke ut igjen. Ta litt mer bilder. Kjapp liten oppdatering. Jeg sitter på hotellrommet. Det ble ikke så mye filming i går etter show i Bryne, så kjørte vi tilbake til Stavanger, og så gikk vi ut og tok oss en liten drink på byen, men det var ganske rolig. Det tok relativt tidlig kveld. Tilbake til hotellrommet her, på Scandic Stavanger City, eller et eller annet sånt. Og egentlig så er jeg bare chillet hele dagen, ikke gjort noe spesielt, så planen nå er å gå og møte Dag og Steven på en eller annen sushi-restaurant i Stavanger. Og så tipper jeg vi går rett derifra og til Stavangeren, som det vil hette, der han skal ha show i kveld klokka 7:30. Ganske lite begivenhetsrik dag, for å si det sånn, men deilig å ha en fri dag og bare chille på hotellet. Så nå har jeg pakket sekken med kamerautstyr og skal traske av gårde en stund frem til plassen vi skal spise. Det var bare et tål når jeg hadde sett det, så var det greit å ha det. Ja. Men nå er det ikke sett. Det er en koselig by der, jeg liker det små. Stavangeren, der showet til dag skal være i kveld. Skal få se om jeg finner scenen. We'll be right back.
Vi gjør det. Kjenne I Drammen som hun begravelsesagent. Hun hørte den vitsen og sa til meg etterpå, Dag, du vil ikke klare å røkle meg til 7 timer. Så måtte jeg si, ja, ok, du vet mer om liken jeg gjør. På den andre siden så vet jeg mer om hvor deilig Lena var I 9. klasse, så la oss bare være enig om at juryen ute på det her. Nettopp kom tilbake igjen fra backstage her. Etter å være ute I salen. Og denne gangen så feil bare en tid, så jeg endte opp med å stå selvfølgelig rett med scenen omtrent, og ta bilder I det Dag dro vitsen om meg, som litt sånn... som jeg vant med. Det ikke det at jeg blir flau, men det føles som at alle styrer på meg. Når han sier at jeg kanskje eller ikke I salen og tar bilder. Så da måtte jeg bare bide I det sure eplet og bare bli stående og ta bilder og gå rundt der. Jeg kunne liksom ikke bare liste meg ut. Nå det vel en halvtime igjen å showe her, så jeg sprung rundt en kul liten scene. Kom litt tettere innpå enn det jeg har gjort på en del av de andre scenene. Fordi det relativt intimt, og det en galleri så jeg kan gå opp og ned og rundt og helt inn til scenen. Og det veldig kult. Så jeg driver og bytter litt linser, og nå blir det en 50 mm med skudd med. Etter å ha tatt en del close-ups med telelinser, og hatt en liten tur med en 24 mm vid vinkel for å få litt mer oversikt av publikum og sånne ting. Jeg forsøker å klare med denne, men det jo et problem med lyset. Det lite lys, så jeg må kreve noe forhold å ta bilder I. Men litt av poenget med dette prosjektet jo at jeg skal bli en flinkere fotograf. Jo mer bilder jeg får tatt, jo flere forhold jeg får testet ut, jo mer lærer jeg jo. At så mye som 20% av mennesker har ikke en intern monolog. Statistisk sett skal det være flere av dere her I kveld. Det var mange I byene I går. Men... Det var hyggelig gjeng, altså. Ja, men fy faen, så bra det var. Takk skal du ha, man. Jeg koset meg. Ja, det var... Det var good times. Du, hallo, altså. Den aller beste jeg har sett. Nei, men så hyggelig. Det var hyggelig å høre. Ja, det var skikkelig... Forsyn deg I kjøleskapet, for faen. Ja, ja. Og rin her hvis du vil ha. Jeg tror det halvt bort der. Ja, men han du henter ikke bare å bli der ute. Oh, yeah, this one's it.
Klipper. Så det funker ikke. Så kom det en av hyperdeilig bitchboard. Og hun sa, og så plutselig gikk det. Jeg bare stod der som en dildo. Jeg har ikke betalt for det. Det faen, hva som foregår? Bare mongo... Ja, mongo er jo datter. Sikkert. Veldig hyggelig datter. Jeg ser det herfra. Veldig hyggelig. Kjempehyggelig. Kjempedame. Det skal hun ha. Det var bra vi gjorde en pitstopp her. Dette, det kjenner jeg igjen. Du er komiker. Jeg er lynmann. Han er komiker. Jeg er kompis av Ole So. Å, ja, ok. Vips, har du det? Hvis faen er det vips? Hva er ikke faen det? Du har kommet ned, så får jeg ikke gjøre på. Hva er vipsnummeret? Kom, vi går, så kan du svare meg det. Men kom med den nå. Skal du faen meg til? Yes, yeah. Det er bra du ordner opp i det fanskapet. Ja, vet du. Du skulle faen. Du får jo... Jeg har ikke fått bra.